20 minutter igjen av ordinær tid på Ullevål. 0-0 mellom Vard og Bodø-Glimt. Oppover, eller Hammerø bakover. Så kan Vard få en sjanse. Nei, sier dommer Lindbo. Den blåser jeg for. I Glimts favør. Frispark midt på egen halvdel framover. Arne Hansen, hvis han får den, og det gjør han. Inn på Vards halvdel igjen. Arne Hansen utover nå til Arild Olsen, inn i slags ytre venstre posisjon. Da går han forbi Hammerø, kommer helt opp mot Vards dørlinje. Kommer pasningen, og så går ballen i mål! Det går ballen i mål, og Bodø-Glimt leder 1-0! Bodø-Glimt leder 1-0 over Vard i cupfinalen på Ullevål! Hvilken stemning, hvilket mål! Og hvilken tragedie for Vards forsvarere som spilte høyst usikkert der oppe! Hvilken stemning! Tusenvis av gule Bodø-Glimt-skjerf og vimpler går i luften! Stemningen er som på de store fotballbaner i det store utland! Og vi har 20 minutter igjen, knapt det! Bodø-Glimt 1, Vard 0!